Hei, jeg heter Øyvind Bruflat. Jeg leder for Halden Røde Kors, en av mange Røde Kors-foreninger i Norge. Vi ingen ansatte, bare frivillige. Vi får ikke lønn for det vi gjør, men det et kjempespennende arbeid å jobbe med, og jeg synes det innmari gøy og spennende og flott å være leder i Halden Røde Kors. Jeg har vært med Røde Kors først som frivillig, da begynte jeg på 80-tallet faktisk. Og så har jeg vært ansatt i mange år. Jeg har jobbet i utlandet, jeg har jobbet i Vietnam, jeg har jobbet i Midtøsten. Men hele veien er det som driver meg at et nettverk av mennesker faktisk kan gjøre en veldig stor forskjell for andre. Enten er det på det store nivået i utlandet eller i krig. Men jeg ser også hva en tur på en søndag med folk, hva det betyr for mennesker. Og da snakker vi også om meg selv. Jeg har med min sønn blant annet. En søndag med turgruppe i Halden for folk som ikke har så mye nettverk kanskje. Det et fantastisk opplegg som jeg brenner for, og tilsvarende det i alle andre aktivitetene våre. Sosialt miljø, og det behøver ikke være stort, og det behøver ikke være prangende, men det å få være viktig som et menneske er kanskje den største grunnen til at jeg med Røde Kors. Røde Kors en innmari stor organisasjon, og som driver på veldig mange ulike nivåer da. Internasjonalt så det en av verdens største hjelpeorganisasjoner. Hovedkontoret ligger i Schweiz. Nå i disse dager jobber man jo mye med Ukraina og med Genève-konvensjonene som regler i krig. Og det betyr at det sitter Røde Kors ansatte der nede og har kontakt med alle sider, også Russland, for å prøve å utveksle krigsfanger og en hel masse sånne ting. Det jo den store internasjonale Røde Kors-biten. Norges Røde Kors også en kjempestor organisasjon med hovedkontor i Oslo. De driver jo blant annet feltsykehus med masse ansatte som kan sendes ut i hele verden. Og det en profesjonell organisasjon. Men så har liksom den andre delen, og det også i Halden eller hvilket som helst tettsted i Norge, hvor vi har det lokale Røde Kors. Og vi frivillige, vi ikke lønnet som sagt, ikke ansatt, og vi driver alt fra hjelpekorps og sanitetsvakter og til omsorgsarbeid for oss da her i Halden. Og det liksom vår store greie, så vi stolt over å være del av en kjempestor organisasjon, men det noe det vi gjør i Halden som viktigst for oss da, tross alt. Jeg tror mange kjenner oss kanskje mest fra det de ser på idrettsstevene og andre steder, men altså hjelpekorpset vårt. De rødkledde hjelpekorpsene har med seg ambulanse, eller om de ute og leter etter folk som har gått seg bort. Det jo en aktivitet som syns godt. Jeg heter Tore Trollbu og med i Røde Kors. Sitter i styret, med i hjelpekorps, går som visitor og veldig ivrig i dette med Røde Kors-arbeidet. Jeg begynte i Røde Kors da Halden fengsel ble bygget og gikk på et visitorkurs. Og fortsatt besøker jeg i fengselet og også på arrest 24 som i Grålum. Og det gir meg veldig mye å møte mennesker fra andre samfunnslag som har sine problemer. Så jeg har bare gode erfaringer med det også besøke i fengsel. Vi har en ambulanse som kjøres av godkjent personell, som en beredskapsambulanse, og så har vi en aksjonsbil. Så har vi jo en 9-seter som vi kan rykke ut med 9 personer, og vi har også en ATV for å hente personer da i mer ulendt terreng. Så dette her jo da også en frivillig tjeneste som det penger vi har ordnet til dette her gjennom forskjellige støtteordninger og sparebankstiftelser. Når det gjelder utrykninger på søk og redning, så det i Østfold ca. 30 utrykninger i løpet av et år. Ofte det personer som kan være demente og bo på institusjon, som da går ut og bare går i vei, og da det etter at institusjonen da har meldt ifra dette til politiet, så kommer politiet på stedet, og så det politiet som vurderer om det skal igangsettes en aksjon med de private aktører. Og det kan være Norsk Folkehjelp, det kan være Røde Kors, og det kan være Norske Redningshunder. I Halden Røde Kors har vi ca. 30 medlemmer som godkjente for søk og redning. I hele Østfold så lurer jeg på om det ikke en 150.
Når det er leteaksjoner og vi blir kalt ut på viktige ting, så går jo da alarmen til hele Østfold. Det er jo kort vei mellom Mysen, Fredrikstad, Sarpsborg og Moss. Så da rykker alle ut. Når det gjelder Røde Kors, så er jo det en frivillig tjeneste. Så de som er i Røde Kors kan være i annet arbeid. De kan ha en avtale med arbeidsgiver at de da må gå hvis det går en alarm. Og stående ordre, som det heter i Halden Røde Kors, da skal vi møte på huset, og vi skal ta ut det vi trenger av materiell som vi krever, enten det er ATV og hva vi har av ulltepper, førstehjelpsutstyr, og så kjører vi da til dette stedet der aksjonen skal foregå. Hvis vi skulle oppleve vanskelige ting som vi kan slite med i ettertid, så finnes det et veldig godt oppbacking-system i Røde Kors for å følge opp den som da føler at man sliter med eventuelle opplevelser man skulle ha i en eller annen aksjon. Ja, mitt beste juleminne fra Røde Kors, det må jeg jo faktisk si i denne Røde Kors-sammenhengen, at visitorgruppe, for jeg er også visitor i Halden fengsel, vi har gått hvert år og delt ut en liten julehilsen fra Røde Kors til alle innsatte i Halden fengsel. Det er ofte veldig hyggelig. Til deg som ser på nå, så vil jeg bare si at vi trenger flere frivillige. Vi har mange oppgaver, og vi har plass til deg også. Og hvis du har lyst til å bli frivillig hos oss, så finner du oss enten på nettsiden vår, rodekors.no, og så søker videre på Halden, eller du finner oss på Facebook ved å søke på Halden Røde Kors. Alle frivillige som, eller de som ønsker å bli frivillige hos oss, de møter vi. Vi har et lite intervju, og så har vi kursing helt, det er helt avhengig av hva du ønsker å være frivillig som. All kursing og all aktivitet og alt det vi tilbyr, det er gratis. Det koster ingenting å være frivillig i Halden Røde Kors. Vi vil jo gjerne at du skal være medlem, og da er det en liten medlemskontingent, men frivilligheten er gratis. Så ta gjerne kontakt med oss. Vi trenger flere, og ikke bare det at vi trenger flere for å gjøre en viktig jobb, men det er ganske sosialt, det er ganske hyggelig, og det er trivelig også å være frivillig i Røde Kors. Og jeg er jo ikke leder i Halden, frivillig og ulønna, bare fordi jeg må, men jeg gjør det selvfølgelig fordi jeg får masse igjen for det, treffer nye venner, nye kjente. Det er rett og slett koselig å være med i Røde Kors. Jul er jo noe som de fleste forbinder med familie, og sånn har det jo selvfølgelig vært for meg alle år også. Men det er en del år siden jeg var på julefeiring sammen med alle som ikke hadde noe sted å være på julaften. Det var mange mennesker, og det var mange skjebner. Jeg må jo si at den julaften er kanskje den jeg vil huske best. Hatt mange flotte familieminner, og det er jo ikke noe gærent med det. Men å se hvor lite det skal til, og igjen samle mennesker som trenger andre mennesker, den jula, den glemmer jeg aldri.